Trodde jeg på at det skulle være han? Hæ? Trodde jeg på at det skulle være han? Ja, du gjorde det, ja. Skjønte jeg noen flyet før? Morgen. Det en fun jul. Hæ? Skitplass? Skitplass. Nei, det blir et eller annet vidheten. Det blir det for 24 år. Det blir levende. Det er jo bra. Har dere trua nå? Ja. Har det? Det har vært dere. Ja. Hva blir det? Legg an for at det skal bli artig i hvert fall. Det kommer jo helt an på hva vi gjør det til, selvfølgelig. Enn du da, Markus? Hæ? Ja. Ja. Det blir kjekt da. Det blir noe øl. Det blir det. Øl med kirsebær-sirup. Øl med kirsebær-sirup. Ja. Hva sier du, Jonas? Er du trøtt? Nei. Du tror jeg? Ja. Tror du det er mest artig eller farlig da? Første stopp, Oslo. Tre timer med UL og baguette, 12 000 kroner sikkert. Vet du? Ja. UL nå. UL nå. Solheim, ja. Solheim på innesa Ulland allerede, sikkert. Han sprang. Tar seg en pil, sånn. Kommer til Gardermoen, nå skal vi rett på lunsjen og ha oss en pils. Og Solheim har rotet seg bort allerede. Solheim er bort allerede, han har... Han skal via Kjøben. Greia er at Solheim, han bare hengte seg på, så han bestilte seg flybilletter selv. Så han skal mellomland med et annet fly da, i Danmark. Og vi har faen ikke rukket å komme til Oslo en gang før han bare har forsvunnet, og vi faen ikke vet hvor ned igjen. Så det lover jo bra da. Men han er en voksen mann, han ordner seg selv, tror jeg. Vi får ned igjen. Må ta snap. Rett ut på snipen, det. Skal Halvor kjøpe seg parfyme? Anniken sa jeg måtte kjøpe meg parfyme når jeg var på Dagsfrin. Hvem var det igjen da? Halvor, kan du finne meg noe god lukt? Det er så jævlig fart på ham, men jeg klarer ikke å henge på. Her, tobakko. Dansk salami, brunost og hvitvin. Ja. Ja. Og tomat og paprika. Egg. Saksegg. Her er leverpostei og pils. Arbeidsfall. Gi meg lunsjen her, Aja. Hva syns? Ølet var godt. Ølet var godt. Var bra med vin også? Ja. Drakk ikke vin, du? Nei. Maskin, du. Hva syns du, Markus? Det er tusen som er mest på å se. Var godt med øl? Jeg var godt med øl. Kul. Jeg trengte to øl, altså ølloggene er bare der. Så det skal ikke så mye til. Hva sier du lengst nå, ja? Ja, vi blir siden lengst nå, ja. Men skal vi den, mener vi? Nei, hit. Nei, det sa du. Det som er litt artig her, at det er fire gutter på tur som egentlig, ja. Håja, han Halvar, han er litt sånn, har litt kontroll, men alle andre han, null. Vi skal bare drikke øl, vi. Så det blir litt spennende, da. Her tror jeg, hvor vanskelig kan det være å komme seg til Polen, da. Ikke helt at. Nei, det er lett. Det er lett. Og vi regner dette om han 14 bort bare har hatt med seg pass da. Men det skal han jo ikke ha med. Sol og skyen og alt er greit. Følger værmeldingen så er det 12 grader og pissregn i Polen da. Og når det regner i Polen så regner det som regel katta da. Utifra min jeg er for... Jeg håper ikke det regner ut. Ja, det er meldt molregn. Ja, for vi bytter sko. Du jo. Jeg gjorde en vurdering i morges det. Skal gå tørbeint her, ja. Jeg sa jo til deg at det var meldt regn, men det regner ikke på puben, svarte du. Det kan jeg gjøre. Nei, i YouTube. Faen, du barber deg nakka nå, ja.
nybarbert I nakken, du. Så altså, med et regn, men jeg tror kanskje jeg tok feil. Jeg vet ikke hvor vi skal hen, men det plass til oss her da. Masse plass. Se jarnføggelen. Gikk bra I gangen her også. Stod noe et kvarter og spekler på hvordan helvete der vasken fungerer der, Alvar. Skjønte ikke jeg, så jeg holdt ned og vasket en hånd I gangen. Fikk ikke det der polskvaskere her, nei. Men nå vi I Polen, da. Oi, ja. Jeg vet ikke hva det to andre fyra, nei, men... De står vel ved båndet, tenker jeg, tror du ikke? De står vel opp med båndet, sa han, ja. Så, banje, ja. Så vi finner dem. Det ikke sånn at det noe fyr her. Det noe gubb. Fann dem. Vi fann dem. Får du noe bag? Ja, passet den her nå. Det min, det. Din, det. Min, fem. Sikker på det? Ja. Tror du ikke blir uten her, ja. Skal du se, Espen? Nei. Er det rosa-blogging her? Er det rosa-blogging, ja. Skal du... Er du klar? Jeg er klar, ja. Er du klar? Det som spørsmålet mitt. Det går bra, det. Ja. 35 øl og 3 bagger senere, så vi klar. Nå skal vi se om vi finner oss en skikkelig pirat-taxi. Enn du, da? Oppfør deg! Ja, jeg gjør det! Jeg gjør det! Finn oss en pirat-taxi, og så skal vi på leiligheten, og så skal vi ha oss noe øl. Nei, mat! Kan du spørre om jeg skal ha seg tuning? Ja, ikke mye til tuner, vet du. Faen, det jo noen som har det her. Ja, vi får sikkert lån den. Ja. Tuningservice PL. Ja. Ja. Jeg har betalt for å kjøre hit, så da stopper vi midt I krysset, var det sant? Ja. Ja. Skal ikke, noe, skal ikke meter lenger, det vi. Takk skal du. Så skal vi inn I borgen vår, ser vi, altså. Så vi kommer oss på plass. Bye bye. Han skal ha seg en klutvask, han gjør en halvår. Du har rett I det. Han skal ha seg en klutvask, ja. Det noen religiøse greier. Ja, ikke måte på. Det fint. Det koselig. Følg bare etter deg, Jonas. Vi skal faen meg hit, vi. Sånn, inn med baggene, får vi oss noe mat. Jeg har gjetet ja, et rundstykk og to sånn tomat, nei, en sånn tomatbolle på flyet. Og på noen kebab her nå. Det noen syltet rødløk. Gamle byen, Ryssjøska. Her vi. Her en kamerat. Hva ser du? Må ikke finne på å fly, nei. Nei, så da... Oi, dæven. I dag så det vel ikke så mye plan når vi skal på en restaurant og etter litt biff og direktesøl og sånt, men... Driften var så skitt før I morgen, så nå skal vi bare komme oss på leiligheten, og så... Finn plassen vår. Slapp av litt direktesøl etter mat. Skulle til å si ta det med ro, men jeg vet jo hva jeg fel med, så det... Det jo ikke sikkert at det blir sånn, men... Skal vi inn her, vi? Finn ut der koden, da. Ja, det blir et problem. 69-69. Da blir det et problem, du kan. Intercom code, det må være den. Det tror jeg den, ja. 3, key, 3, 3, 4, 4. I helvete. Jeg imponert. Jeg må ikke råde lys her, da. Er det sånn riga oppgang? Her tror jeg. Prøv den døra I stand. Er du med på det? Ja. Hjelp av det, jeg vet ikke. Prøv å bryte deg inn gjennom noen stakkars fyra, du. Nå, problemet kom deg inn I. Jeg blir heller rana enn å bli stående utom her, jeg. Ja. Skal du bli så veldig rana?
Nå ja, skjer det. Nå ja, er kurant. Jeg tar tre senger, jeg. Ja. Hvor mange vi nå? Fire. Fem. Så det nå? Ja, men Markus kommer. Du skal hoppe et fly snart. Da tar jeg rom alene. Ja, jo. Jeg kan jo nevle på hvem som helst. Jeg spør en rolle, jeg har ingen standarder. Det som er stor rolle. Ja, nå har jeg gått her og filmet da, uten å tenke at mikrofonen ikke har vært påskruet, men nå vi rett oppe i høgget fra Lilleta i Gamlebyen sentrum, Torget. Hva du kaller det? Torget. Så dere ser noe som cirka her da, skal vi ha oss en pilsner og noe fôr. Jonas forstod ikke meningen han. Ja, for det stod på engelsk. Neida. Han kan hello. Nei. Skal vi ha vært av vodkarslåten nå? Ikke for å fyre deg med drygget tørs. Brød nå. Gudene som bles. Hvor der? Nå har vi gjort det lura for 10% tips, som gikk til svartpeng og tann kellneren. Og så var det en som ville spille sjokk mot meg, og det jeg ikke forstod da, var at han skulle spille om cash. Jeg har jo ikke noe cash da, så jeg måtte bare ta opp den sjokkkampen da. Hvor mye cash tappte? Nei, jeg tappte ikke noe da, for jeg feget ut. Jeg måtte jo... Åh, satan, 1,30! Det er 5,80. Det er 5,20. Åh, herregud. Nei, jeg måtte nå huke igjen kellneren da, for han er gamlingen på sikkert 150 år som skulle spille sjakk med meg. Han visste jo ikke et kløva ord, hverken norsk, svensk, dansk eller... Han kunne ikke fosk engang. Nei, han kunne ikke. Ikke engelsk eller noe. Så jeg måtte huke tak i en kellner da, som oversetter og forteller at jeg trodde bare vi skulle spille sjakk, jeg. Ikke om middag. For han sa jo også det til kelleren at, ja, men han kan jo bare betale mat til meg, så er vi jo skulds. Nei. Nå skal vi finne en butikk. Han gjelder Powerade, øl og Paracet, så vi har te i morgen. Så det er bedre som det blir. Sånn, Jan, har ja. Du ikke runket til en sjakkfyr nå? Nei. Gud, det er vakker. Er det en god her? Jo. Gud valg. Ikke sånn på Coop-en i Kristiansund, jeg. Ja. Kjøpte han noen post-covery da, han og UL. Jeg hører en som roper. Ja, Jonas, går det igjen? Hva lurer jeg på? Covery, den er borte der. Hatt med Red Bull. Skal ha noe her. Ikke fra strømsneset, du da? Jeg er så gærlig gutta på tur, vet du, at det er ingen som skjønner hverken engelsk eller norsk. Selvfølgelig ikke norsk, men prøve å snakke engelsk til folk, det er nøttig. Så bare fortsett dem på målpolska, så blir det ingen som skjønner noe, og så bare sier yes, og så dra kort. Alle er fornøyde. Kjapp sånn avrunding for dag 1. Vi har fløgget, vi har kommet hit, vi har spist, vi har handlet fylt kjøleskapet med... Powerade og øl. Så nå skal vi ut på byen, og jeg har gitt guttene for fri. Når regelen her er når vi har spist middag og konsumert siste vi har nått middagen, så skal jeg legge frem av kamera. Skal vi ut og ta oss noen pils? Vi runder av her for i dag. Fyrene er som noen skorstener i vinduet her, men det... Men nå skal jeg runde av bloggingen for i dag, dra på meg boots, vi skal ut på byen og ta oss noe øl og kose oss, og slipper jeg å gå med kamera og mikrofonen og alt det her. Tar igjen i morgen tidlig, hvordan formen er? Spennende, jeg har fått mye tilbakemelding om at husk å filme den gangen her da, Markus. Ikke bli så jævla driting som sist du var i Polen, så ikke bli noe filming. Vi runde av her, og så ser vi hvordan det blir. Jeg skulle litt film etter middagen. Altså, Stefans EP-remix funker i Polen nå, da.
finne litt gul mat, så det blir et helvetes problem med det hele opplegget. Jonas, hent meg! Finn meg, please! Dag to i Polen. Dette er ikke min favorittdag, da. Obviously. Nei, faen! Vi skal ikke inn her og kjøpe blomster, Halvar. I går så... Stort sett det kvelden gikk ut på var å finne gjengen her da, som for faen meg fra by til by da. Men, dag to, i dag er det driftmasters. Vi skal bare finne oss noe frokost, og en deodorant, og en tannkost, for det har ikke jeg hatt med. Og pils? Å fy faen, vi skal ha øl! Øl da! Jeg er bare med. I dag orsket det. I dag er jeg bare med, ass. Nei, det er ikke det. Jeg er litt turist da, men se på hjulet. Klær seg som øl, ha på hjulet. Er det gratis øl, eller er det popcorn? Øl er bra! Det er stadion vi skal på et stykke unna, men nå fører vi bare å... Vi får bare å spere litt, så finner vi en plass å ete, bare gå litt og skjer. Jeg synes sånn Østblokk-greier. Litt sånn gammel USSR-Sovjetunion-greier. Jeg elsker det. Jeg bruker så mange timer på dokumentarer på YouTube på å se hvor jævd de hadde. Og nå er jeg her. Nå kan jeg kose meg med det, hvis det er lov å si. Markus kom i går også. Gjorde det. Hvordan var det med E6-30-vogna? Det er bra den. Faen, den beste bilen du har hatt, tror jeg. MR2 da. MR2, nei. Faen, det er noe som virker på driten. Han har byttet av bilen med. Men ja, Markus kom i går, han bare, faen, dere så godt ut. Jeg satte meg på flyet. Tosk, vet du. Så her, ja. Synes det er litt artig at vi er på sånn der kulturisk røyse, og skal egentlig se på... gamle krigshelter og spise sopp og løk, og så... Ja, jeg hadde håpet det, men... Hadde du? Her er vi da. Ja, vi er på, ja. Jeg er veldig sånn, når jeg er ute og fortet, så vil jeg veldig gjerne spise bare den lokale driten de har, om det så smaker møkk. Ja, men det er det, Markus. Ja. Vi skal spise noe skit, Jørgen. Ja, bra. Ja. Jeg vil ha skjekkelig renner av, jeg. Ja. Konsumert. Mac Nuggets. Nei, hva heter det? Det var frittert kyllingreier. Nå Jonas maset så galt om at vi skulle på puben, så må du nesten bare være med. Jeg legger meg ikke på magen og nekter jeg, nei. Jeg klaget litt i sted over at vi ikke åt de lokale greiene, for det liker jeg når vi er på tur, Halvar. Ja. Men det gikk bra med McDonald's også. Ja, det gjorde det i dag. Og det vi trengte, tror jeg. Det tror jeg, og vi trengte. Ja. Hva skal vi nå? Det er noe sånn 3 meter langt berg frem her, sånn på død og liv skulle på en pub. Ja. Ja, Jonas, ja. Jeg er 50 og lukter bål, men fremdeles 2 meter. Sa druen. Det er noe litt fint her også. Sånn, ikke at jeg bryr meg så hardt, men jeg er det litt lær. Jeg er litt turist her også. Selv om jeg egentlig er mest interessert i spøling, øl og brøst, så er jo arkitektur også ganske kult. Målet mitt for dagen er at nå skal vi på en pub da, selvfølgelig, for at fyrene skal bli drittings, men jeg er jo på jobb. Jeg er på jobb. Så jeg skal bare ta meg nå, og så prøve å helle koken. Markus skal ikke bli dritings i dag. Jeg skal bare kose meg. Skal du ha en vodka shot? Ja. Helvete grov tuja. Hei! Jeg må meste han Erik igjen. Kjempegreier. Ta oss et lite 5 minutter og bli reflekteringshjørnet mitt her da. I vindueskarmen her. Her er det egentlig jævla koselig å sette. Da sitter jeg og tar seg en øl og bare besku. Resten for bort på stadion. Jeg tok en sjefsavgjørelse når jeg skal ferie og tenkte at jeg skal ha med meg minst mulig mannskitt. Så jeg tok ut med meg såp, deodorant, parfyme, tannkost, tannkrem, noe som helst, for det skulle jeg jo kjøpe i går, men jeg visste ikke at vi kom til å være dritings før klokka 10. Så mens de for på stadion, så røk jeg på lokale shoppa og kjøpt essentials.
tok meg en dusj, klutvask. Jonas har logget litt på senga her og bare slappet av, for han for og sprang og tok telefonen hele går. Her går den i sentrumen her nå. Stadion vi skal ha på er rett borti veien her, så det var ikke så forbannet langt, så jeg og Jonas, vi skal spasere oss, så tør vi å se litt. Vi jo tross alt i utlandet, så jeg må nesten kanskje en annen mulighet til å se noe annet enn bare Goma og Nordlandet. Så tenker jeg at vi prøver det. Og så skal vi ha oss en matbit, og så fører jeg å møte resten av gjengen som borte på stadion. For de har stått der og kikket på litt practice og greier, så vi har vasket oss, kvillet oss, skal gjette oss, og så blir spørling. Jeg prøver å være på jobb så godt jeg kan, Jonas. Begynner å bli lei av at jeg får gå med telefon. Dritlei, du. Du vil bare kose deg på ferie, du. Ja, jeg prøver så godt jeg kan. Det blir litt dårlig, men faen så forrester den, da. Er en S-turbo? Tøft. Ja, jeg prøver nå å holde min egen reisevlogg her, da. Men vi filmer litt spørling etterpå, så har vi sånn pit-billetter, skal vi si, så vi kan gå en runde i pitten og se litt på bilene, og kanskje vi får snakke med en Kvia og Nørre Nilsen og litt sånn, og så ja, jeg vet ikke hvor det her er, jeg vet ikke hvor det blir sånn med videoene der, men jeg prøver. Vi et, og drekker øl. Jeg tror de har fått tips om at vi skal komme, Jonas, det er faen meg så mye bolde de mener her, at det er jo helt sjukt. Jeg vet ikke noe. Jeg vet ikke hva hører. Mest sannsynlig er nok det. Nå er vi ute om stadion her da. Skal vi kommer jo fra helt feil ende, så vi må inn på andre siden, for det er en sånn gate og vi kan ikke bare få gå inn da, tenker jeg. Men det høres ut som en ting som er bra sikkert, så er at jeg skal finne meg noen ørepropper. For den gjenklangen vi hører bare her. Ja, det er helt jævlig. Ja, det er helt jævlig. Så jeg tror jeg skal ha meg noen ørepropper og få klasse inn, ja. Målet bakhjulet med sparkesykkel i en times tid. Fra stadion og bort til Gamlebyen her. Nå er jeg litt søtsig. Jeg måtte finne en plass å parke der. Helvete jævla sparkelsykkelen der. Fordi vi bare setter den fra seg, hvor som helst. Så er det på runda, men nå er jeg litt søtsig i Gamlebyen her. Det er ikke jævla kurant her. Vi ble litt lei, eller jeg og Jonas kom jo etter resten av gjengen da, bort på driftmasters. I dag var det bare kvalifisering og greier. Så de hadde allerede suttet i 4 timer da. Og det er et sånt støynivå. Det er helt sykt hvor de bråker inn her. Og så er det meldt dritvær i morgen. En storm som kommer, så de tatt en avgjørelse om å stenge taket og så kjøre vatten på
banen för att det inte ska bli ryck. För att hvis det ryk, så de får ikke ut ryken når taket stengt og alt det der, og så skal det være en målstory med morgenen, så hele stadion kommer til å bli oversvømt hvis taket er oppe, og det er ikke måte på greia. Men, vi tar den i morgen. Tror jeg og Halvar ble enige om litt sånn kollektivt at vi bare tar oss en pizza og noen pils i kveld. Tror jeg ikke det blir helt psyko-klikk-loko. Så kanskje vi gidder å sette bort på stadion i morgen, for i dag var det sikt. Det tok jo helt av i går ut. Helt idiot. Det blir mer resevlogg enn bil, men sånn er det greit. Ha dem. Velkommen til Erik stjæl ting i Polen som han absolutt ikke har bruk for. Del 2. I dag skal vi se på driftsmasters-finalen. Vi var også på litt kvalifisering og practice i går. Vi utsatte så lenge som mulig for å sette opp plastikstolene der. I det helvetes støyhålet der. Gjør vi ikke lenger enn vi må, faktisk. Så nå har jeg vært på en runde her, da handlet litt powerbank og gis det. Alvar skal ha sånn gigantser, vet du. Så forfengelig er det fyren ut at jeg ikke måtte på. Så tar vi oss en taxi, og så ferie og skjer på spørning. Nå er det topp 16. Det er pause nå. Det er topp 16. Kvia og Ørjan Nilsen er videre til topp 16. Så det er bra. Nei, kjenner jeg at for kvart minutt som går, så blir jeg bare mer og mer klar for å heim. Og jeg tar kjøttkak og majones og sånne ting. Der var bomturen over. Nå skal vi på flyet, det er jo utsatt som faen da, men det endte med at jeg dro på meg helvete vondt i armen og siste to dagene inn på hotellrommet. Jeg har 21 timer i døgnet med telefontid, og slag bare og synesynt på meg selv. Pluss at de andre var jo ute og var sørpedritings døgnet rundt, ja. Jeg ble litt sliten. Men det var en artig tur. Jeg hadde tåp om å få delt her i to deler, men det blir bare en, ettersom jeg mistet to hele dager. Men sånn er det. Nå skal vi på flyet. Oslo venter i 4 timer, så vi er Kristiansund klokka 12 i natt. Åh, fy faen. Heia Norge. Åh, 13 grader. Det lukter ikke løk. Fy faen godt. Norsk jord da. Det er godt. Ja, ja. Det er det nå. Det er bestandig godt å komme hjem også. Ja, det var på tide også.
Ja, og slidning. Dere er med å bytte på, vet du, så at tolla skal gå opp her for Erik. Hva faen har kjøpt med seg halve pol? Neida, jeg tolla bare. Det jo ikke noe sånn tollstasjon i Kristiansund, ja, så vi må jo ut, hente bagasjen, sjekke inn bagasjen gjennom tolla, og så sjekke inn bagasjen igjen, og så... Men vi har heldigvis gode tider, selv om flyet var forsenket med en 45 minutter, så flyet herifra går ut før om 3 timer. Så ja, bare å få sjekket bagasjen, og så komme seg på gaten. Det eneste jeg litt bekymret for er at... Det handlet så jævla mye duftlys i Polen, vet du. Anniken er så glad i duftlys, så jeg er spent på om de skal begynne å beklagelegge dem og begynne å grebe ut dem. Jeg tror at det er noe svakere, men det må være en duftlys-entusiast. Ja. Siste etabber nå. Endelig fikk jeg smake av norsk ost igjen. Det var godt. Så nå er det 3 timer. Nei, 3 fullt da. Men det er tett på 3 timer venting før flyet går videre til Kristiansund. Håper jeg ved Guds Anniken står der og venter på meg, for nå vil jeg faen meg hjem. En mye katter der skal hjem og kose nå. For å dokumentere hvor mottak har han er på å komme inn på arbeidet, etter å ha vært å slappe av i utlandet. Det var ingen da, gitt. Berga faen dette her også. Ja, vi er ferdig da. Ja, kom med oss hjem da, gitt. Og si takk for laget da. Takk, takk. Berga dette her også. Like og abonner og del og... Se oss neste gang, om sikkert en måned igjen da. Ha dem.